Hei hei folkens, og velkommen til en ny episode av Kirby and the Forgotten Land. Dette er episode 13, så vi trenger ikke å sitte her og snikksnakke. Vi kjører på med den flotte banen her. Utifra bildet å bedømme så er det tog her, og vi skal sikkert kjøre tog fort som... Ja, fort som et tog. For å si det sånn. Så er du der du er, snorkel. Ja, ja. Han stod der. Skal vi se, der har vi en stjerne. Oi, oi, oi. Nå startet det. Det ser litt ut som... Nei, det gjør det ikke. Det ser litt ut som Valbæsj! Nei, det var ikke det jeg skulle si. Det var... Jeg synes det så litt grann ut som det kunne se ut som det lagget litt, men... Kanskje bare litt sånn, bittelitt, sånn på avstand. Med alle disse flotte toga og... Dette greiene her, så er det ikke så rart i at det blir litt krøll. Er det Gakkak? Ok, Gakkak, løp! Løp! Det ble akkurat som Crossing Roads der. Kom igjen, kom igjen. Kom igjen, mine venner. Nei, ikke dø, ikke dø! Ok, dere mister... Ok, kaninen også dør. Flott. Oi, vent da. 3, 2, 1. Løp! Da har vi 4. Skal sikkert ha 19. Nei, jeg vet ikke. Dere skal hit fordi mora deres... Nei, broren deres er det her, ja. Skal vi se her. Hva var det for noe? Vi fant tåteflaskene. Velling! Og der er jo mor, vet du. Alle kyllinger, kom hjem. Herlig. Kyllinger, ja. Det er ender, men ja. Stygge ender. Ok, vi løper, vi løper. Ikke redd nå. Ok, ta med den specialen. Da er vi mister den igjen. Neida, tulla. Ja, vi venter litt. Og så løper vi til kaninen. Vi skal over der. Min venn, jeg redder deg. Er det 5 venner på den banen her som har gjemt seg inn i et bur? Ikke tør å komme ut. Sorry. Det ser ut som vi skal egentlig få strøm i den der driten der. Oi. Det er en sånn type, du. Oi. Ja, jeg tror det er på tide å få... Åja, se her. Nei. Åja, det var en liten fin vei. Iskrem. Heldig vi er, da. Får så mye snadder. For Kirby er heldig. Hemmelig vei, hemmelig vei. Passa tog. Ikke de spawn nå. Ja, der. Hemmelig vei, hemmelig vei. Vi skal ned her. Og vi har en bil.
Ok. Hva er tiden vi skal slå? 5? Ok. Nei, det var 7. Hæ? Ok. Da må vi finne på noe. Hoppe over hjørnet, eller et eller annet. Et eller annet fint vi må finne på. Kan vi hoppe over hele drittene? Ja, nei. Ok. Nei, men da... da må vi bare fullføre. Men da får vi hoppe over sånn her, da. Kanskje det går fortere. Jeg vet at ikke det blir noe bra nå, men... Du trenger ikke å mobbe meg for det. Gni det inn. Jeg bare prøvde på et ekstra sånn frekt nummer. Eller triks. Snarvei. Der står skjegle. Ok, så den skal knuse der borte. Ok, kom igjen. Nei, hvordan skal vi rekke det da? Ok, vet du hva jeg tror vi må gjøre? Jeg tror vi må ta skjegla først. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg har veldig lyst til å bruke skjegla. Og da blir det snarvei over der. Ikke sant? Da vet vi det, folkens. Nå tror jeg klarer det på veldig fort. 2! Da får vi reddet vår venn. Cornelius. To venner ute. 3 igjen. Skal vi se her. Brått så blir det. Jeg tror ikke det er noe mer inni her da. Min venn. Der, nummer 3. Er det... det er sånn poster. Som vi sikkert skal fjerne. Ja. Så skal vi sikkert drepe den der. Nei, det hadde ikke noen betydning. Jeg er litt redd for at jeg har gått litt for langt nå, altså. Nei! Nei! Døde vi jo nå. Får vi tilbake liv. Og her skal vi se harepus. Oi, bossfight. Nei, det var ikke. Ok, så vi skal ha vann vi nå. Fjerner den. Hvis jeg skyter dem på metallgrenene, vet du, så går det seg til. Fordi Kirby kan jo ikke bruke vann for å... Oi, hva da? Vi må bare heale oss opp.
Kom igjen da. Treff den siste esken, det sikkert der alt det bra her. Ja. Det var det jeg visste. Nå. Alt det bra, ja. Det sikkert noe bra her. Åh, venn. Jeg kommer, venn. Jeg kunne bare hatt mye vann på meg. Ok, det ser ut som vi følger vennegreia. Oi, vi skal rive mer. Det ser i hvert fall ut som det på den veggen der. At det mer som skal rives. Der inne, ja, se der. Nei, så ble jeg liten igjen da, men ja. Da får vi en tornado, ja. Det til den vi bruker nå, det. Da får vi bedre tornado. Det sier jeg ikke nei takk til. Jeg vet ikke om vi trenger mer vann, ja, men... Greit å ha, greit å ha. Ah, ja. Bare tullete. Her ser det ut som det skjer noe. Jeg tror vi kommer til å bli jaget. Ja, det gjør vi. Oi! Pass her. Åja, vi har jo tornado. Åh, venn! Ja, siste venn! Da har vi alle fem vennene. Og... En special ting som jeg ikke har funnet ut av enda. Åsana sol. Opp! Nei! Æsj. Jeg lurer på hva vi egentlig skulle gjort, ja. Hæ? Gjørme? Skal ikke tro på noe gjørme, nei. Enda en sånn. Nå har vi mange av dem. Eller kanskje de blir oppgradert, eller? Det var et eller annet det sto om det i går. I hvert fall 10 av 11. Da åpner vi inn til bossen i hvert fall. Det har vi mer enn nok av. Herlig. Fare. Ja. Da får vi en stjerne der, og sikkert en til på andre siden. Nei, det fikk vi tidligere. Da stikker jeg bare og oppgraderer tornadoen min. Her har du en blueprint, gamle fær. Det er jo tornado! Da er det bare å jabbe på, gammel. Ja. Hva er spesielt nå? Mye større i hvert fall. Jeg tenkte at vi kunne trykke pluss og så gå tilbake, men vi må jo gå på stjerna selvfølgelig.
Da det å ikke trå i gjørme. Stepping on any mud, muddings. Det så vanskelig? Endene har vi jo redda, eller levert, så det good. Hvor alle en gjørma du ikke skal få lov til å gå i, ja? Kan ikke huske å sette noe gjørme. Den gjør man der. Jeg har ikke gått i gjørma nå. Det... Bruker bare virvelvinden over, ja. Det helst vel ikke sånn å gå i gjørma, det vel? Eller regnes sånn å gå i gjørma? Nå fløy jeg i hvert fall over. Jeg tror det da funker. Men det finner vi ut. Sånn, da får vi se om det å ta virvelvinden over gjørma til som å gå i gjørma eller ikke. Nei, det tels ikke. Deilig. Da vet dere det, folkens. Hvis dere synes det litt stress å hoppe over og sånn, så eventuelt bare rund banen og oppgrader tornadoen, eller bruk vanlig tornado hvis ikke dere har oppgradert den. Men det var det jeg hadde til dere i denne episode... Nei. Hva er det jeg sier? Jeg bare tuller. Vi har jo selvfølgelig litt sånn time-greier. Vi rekker det. Det har jo ikke gått så lang tid nå. Det ikke sånn den... Oi, shit. Høyre eller venstre? Høyre eller venstre? Høyre. Høyre. Nei, for det er dritt. Selvfølgelig blir det venstre da. Jeg tenkte, ja, nå er jeg smart. Det tenkte jeg. Men det var ikke. Nå er jeg smart. Ok, folkens, da er det altså venstre her. Så får du ikke tak i den grønne. Ja, da blir det vel høyre her. Ikke kappe før du har plukket, nei, selvfølgelig. Shit. Skal vi bare kappe alt? Jeg vet ikke. Dersken. Og da er det... digg! Gjør du å teleportere frem? Yes! Oi! Vi klarte det innenfor tiden også. Det er digg! Bare vi får de stjernene, så er jeg fornøyd egentlig. Så var det en stjerne til her.
Virvelvind, ja. Oppgradert virvelvind. Så du som vi fikk lov til å være her? Ja. Oh. Sånn. Oi, oi, oi. Bra, vi får være oppgradert versjonen i hvert fall. Da kan vi spinne mer. Sånn, og da... Jeg kjører mer, vet du. Ja. Sånn, da er vel målet et eller annet sted der, ja. Nei, det er ikke mål heller, vet du. Oi. Det er ikke... Nå holder vi på å dabbe her. Oi. Der er mål. Vet ikke helt hvorfor jeg valgte å gå opp slack bue på vens. Oi, oi, oi. Slack bue på venstre, men... Ja, nei, jeg bare gjorde det. Men vi var faktisk innenfor tidsramma også. Er det flere her da? For da tenker jeg at det er på tide å bli ferdig med alle sammen. Sånn at vi bare konsentrerer oss på... Sist... Oi, hva? Nei, den, ja. Ok. Ja, men da blir det bossfight neste episode, folkens. Jeg håper dere gleder dere. Det gjør jeg. Så vi ses om litt. Så ha en fin dag videre. Gå og hente dere noen snacks hvis dere ønsker det og har det tilgjengelig. Ta dere gjerne en brus, eller sannasol, hvis dere liker det. kos dere masse, så ses vi snart i neste episode. Takk for nå.